Omvendt statistikk. Kapittel 9, hypotesetesting, og i denne videoen her så skal vi se på hypotesetesten PSI-2, som da er en god hypotesetest i motsetning til PSI-1 da. Og de to skal vi sammenligne i den videoen her. Hypotesetest, vi deler dem opp i to, PSI-1 og PSI-2. Og vi skal se først og fremst på PSI-2 i den videoen her. Hypotesetesten, vi har da to hypoteser. Det er H0, som er da at forventningsverdien er mindre enn 85, og hvis den er det, så betraktes pasienten som syk, og det kalles da nullhypotesen. H1, det er hvis forventningsverdien er større eller lik 85, da anser pasienten som frisk, og det kalles da alternativhypotesen. Så utgangspunktet er at pasienten faktisk er syk, og fortsatt er syk, selv om man får den medisinen som vi har snakket om. Men da er spørsmålet, har vi tilstrekkelig bevis til å kunne påstå, etter at man har fått bevis, medisin, til, om at man da er frisk eller ikke? Det er det som er spørsmålet. Så la oss repetere da spørsmålet. Gir PSI-1 tilstrekkelig bevis til å påstå H1? Det er det vi ønsker å spørre oss om. Hvor sikker er vi på at konklusjonen er riktig? Så for å svare på det spørsmålet, da snakker vi om signifikansnivå alfa for hypotesetesten. Så ved å introdusere alfa, signifikansnivået, så kan vi si noe mer presist om hvor sikker vi er, eller hvor usikre vi er på at vi har trukket den riktige konklusjonen. Så la oss se mer på det her med signifikansnivå. Vi husker at vi hadde den tabellen her, der det var fire muligheter. Og vi har to muligheter for å gjøre feil. Den groveste feilen var type 1-feil. Det er at nullhypotesen er sann, men at vi påstår H1. Det er en måte å gjøre feil på, og det er en grove måte å gjøre feil på, og det er det vi skal fokusere på, denne, i denne videoen her. Så det er tilstrekkelig bevis dersom. Vi ser da at hypotesetesten er lik 1, altså at vi da påstår H1, men samtidig at H0 er sann, det betyr at det der da kan vi se på som H0 er sann, sånn som dette her. Og sannsynligheten da for å gjøre type 1 feil er da det vi kaller alfa. Så da er den der alfa, det er signifikansnivået, det betyr at sannsynligheten for å gjøre den grove feilen skal være veldig liten, og vi kaller den veldig lille sannsynligheten for alfa. Og det betyr også at den andre type feilen da er 1 minus alfa. Så hvis den er veldig liten, så er den der veldig stor og omvendt. Så den ene går altså, som vi har sagt tidligere i video, på bekostning av den andre. Så det vi nå kvantifiserer, det er, å si, det er at vi ønsker å bestemme oss for hvor sikker er vi på, og hva er sannsynligheten for å gjøre type 1-feil. Og den skal da være veldig, veldig liten. Det er dette utsegnet her sier, gitt at H0 er rett, og det noterer vi da med den indeksen der nå. At hvis H0 er rett, hva er sannsynligheten for at vi likevel velger H1, og da teststatistikken er 1, den sannsynligheten skal være mindre eller lik en eller annen liten sannsynlighet alfa, som da kalles signifikansnivået. Så alfa kalles da hypotesetesten med signifikansnivå alfa. Og alfa, den skal være liten, det vil si at det er liten sannsynlighet for at vi da, hvis vi tar analogien med rettsak, at det er liten sannsynlighet for at det skal være justismord. Altså, det skal være liten sannsynlighet for at vi dømmer en person som ikke har gjort begått drapet, som vi snakket om i analogien til rettsaken i en tidligere video.
Så vi ønsker å konstruere en hypotesetest som vi nå kaller PSI-2, som har et signifikansnivå på for eksempel 5%, eller kanskje enda mindre, kanskje alfa lik 0,02, eller kanskje enda mindre, alfa lik 0,01, så da er det da bare 1% eller 2%. Men vi holder oss bare til det tallet der nå, og sier det at vi ønsker å konstruere en PSI-2 med en eller annen liten alfa, for eksempel da 0,05. Som tilsvarer 5%. Og vi tar da standardeksempelet vårt med effekten, den gjennomsnittlige effekten Y bar. Og der YI da er effekten på legemiddelet har for pasient I. Og vi husker at vi så på 100 pasienter, og dette var resultatet for effekten på de 100 pasientene, utvalget som fikk da legemiddelet. Og vi regnet ut av de tilhørende nøkkeltallene for den tabellen der. Så hadde vi den gamle formuleringen som vi hadde i en tidligere video, som er da en litt upresis formulering, nemlig: gir PSI-1 tilstrekkelig bevis for å kunne påstå H1, men hva er her tilstrekkelig? La oss derfor ta en ny formulering der vi er mer presis og si: har hypotesetesten PSI-2 skal det da være her. PSI-2 er et signifikansnivå på 0,05. Da er vi presis. Da sier vi at vi godtar en nivå, type 1-feil med 5%. Og det er på en måte vi som bestemmer hva slags nivå vi skal legge oss på. Om vi skal legge oss på 5%, 2%, 1% eller kanskje enda mindre. At dette er det da vi som bestemmer. Og da er vi presis på hva vi mener er innenfor eller ikke innenfor, når det gjelder hva vi kan godta av type 1-feil. Så her sier vi ikke noe spesielt i hva tilstrekkelig er, men her sier vi konkret og tallfeste hva vi mener med tilstrekkelig, og det kaller vi da signifikansnivået. Så la oss se på løsning på det der, når vi nå har formulert den nye hypotesetesten PSI-2, og la oss se litt nærmere på den. Jo, dette her er da den sannsynligheten som vi så på tidligere, at det å gjøre type 1-feil, det ønsker vi å ha en veldig liten sannsynlighet. For at da, at H0 er rett, men at vi her sier da at det er, men vi påstår H1 allikevel. Så vi skal ha en liten sannsynlighet for at en sånn type feil skjer. Så da tar vi og regner ut den der, og ser hva den blir i vårt tilfelle. Jo, i vårt tilfelle så er PSI-1 lik 1, det betyr jo at vi skal ha at gjennomsnittet er større enn 85, men dersom H0 er rett, det betyr jo at my skal være mindre enn 0,85, da sa legen at pasienten ikke er frisk. Så det vi kan si da, at worst casen her, at vi sier da verst tenkelig tilfelle, altså maks uheldig om du vil da, maks uheldig, så betyr det at myene her, la oss si at den er da 0,85. Og det er den worst casen vi da setter inn her, og sier da at myen er da lik 0,85, og det er det som er vår H0. Altså, du sier at ja, at vi ikke er friske jo mindre enn 85, men vi tar da den verst tenkelige situasjonen, nemlig at my er lik 0,85, og det er teknisk, så betyr det at det her er en funksjon som er voksende, og derfor tar vi bare maksimum av det. Det er noen tekniske ting som ikke vi skal bry oss om. Men hovedpoenget er, dersom vi antar H0, hva er sannsynligheten for at vi likevel konkluderer feil? Jo, den skal da være, i vårt tilfelle, liten. Og da bruker vi oss det faktum at alle y-ene her nå, de vet vi er normalfordelt. Og det betyr at vi har da for eksempel en y-bar her, og så f av y-bar her nå. Og hvis vi da antar at h0 er riktig, altså my er lik 0,85, da ser vi her at der er my lik 0,85. Og hva er da sannsynligheten for at y-bar er større enn 85? Altså hva er da sannsynligheten for at du er større her nå? Jo, siden normalfordelingen er symmetrisk og midt, sånn som vi mennesker er symmetrisk og midt, så ser vi det at den halvdelen her, den er da 0,5. Så den her er, skal
prøve å skrive det grønt, så du kanskje ser da, 0,5 her, og det er altså 0,5 på begge sider. Slik at det betyr at sannsynligheten for at gjennomsnittet er større enn 85, altså det høyre siden av midten, det er da lik en halv, altså lik det der. Når vi har antatt at mi 0 er H0 er rett med mi er lik 0,85, som er worst casen. Med andre ord, det er altså 50-50% sjanse for at vi konkluderer riktig med den gamle testen vår, psi 1. Og psi 1 er da ikke en god test, fordi at det da har signifikansnivå 50%, eller 0,5 om du vil. Og det er innmari dårlig signifikansnivå. Da kunne vi like så godt ha bare kastet terning om personen blir frisk eller ikke frisk. Så det er helt bingo, som vi sier. Det er helt tilfeldig. 50-50. Det er altså helt tilfeldig. Det betyr at testen psi 1 har ikke signifikansnivå på 0,05, for det tilsvarer 5%, mens dette er da 50%, altså 50-50. Så denne er en dårlig dårlig hypotesetest, fordi at den har et signifikansnivå på 50, så alt for stort. Vi må komme ned til et helt annet nivå, 5% for eksempel, for at vi skulle kunne være fornøyd. Med andre ord, vi må glemme psi 1 og konsentrere oss om å lage oss en ny og forbedret hypotesetest, som vi da kaller psi 2. Da ønsker vi å konstruere en ny og forbedret hypotesetest psi 2, og som da har et eller annet lavt signifikansnivå, for eksempel da 5%, sånn som dette her, som tilsvarer 0,05. Ideen er følgende. Vi legger til en ekstra buffer, som vi kaller B, for da at når vi får hypotesetesten med våre forsøksvariabler, så er den lik 1 dersom gjennomsnittet er større enn 85 pluss en eller annen buffer, og den er 0 dersom gjennomsnittet er mindre enn 85 pluss den samme bufferen. Så det eneste forskjellen på psi 1 og psi 2 er at i psi 2 så har vi nå lagt til en ekstra buffer her som tilsvarer en ekstra sikkerhet. Ekstra sikkerhet for at vi trekker de riktige konklusjonene. For at vi trekker den riktige konklusjonen. Konklusjonen. Så hvor stor må denne bufferen B være for at testen da skal ha et signifikansnivå på 5%? Altså at vi, det er bare 5% for at vi gjør den grove type 1-feilen. Jo, la oss se på følgende. Vi har da en student-t-fordeling, og hvorfor har vi det? Jo, fordi at den kombinasjonen her av variabler der vi ikke kjenner, for det gjør vi ikke i vårt tilfelle, vi kjenner ikke sigmaen, den ekte sanne sigmaen kjenner vi ikke, så vi setter inn da heller bare et estimat for den, SY. Den vet vi er student t-fordelt med n-1 frihetsgrader. Så det er det vi har lært om tidligere. Hvorfor er det interessant? Jo, la oss se på følgende. Vi kan nå gjøre en omskriving. Nemlig at den ligningen som vi hadde fra forrige slide, som er altså bare som bunnet i, eller stammer fra den definisjonen her, den kan vi gjøre noe i omskriving. Nemlig følgende. Jeg har bare skrevet om den her på nøyaktig den samme måten som den der, så dette her er akkurat samme greia. Jeg har bare akkurat samme ligninger, jeg har bare laget litt ekstra space. For det nå skal jeg da ta og standardisere, og jeg har lyst til å gjøre detaljene her sammen med dere. Jeg tar nå og trekker fra her jeg trekker fra minus 0,85 der. Og hvis vi gjør det på venstre siden av ulikheten, så må vi også gjøre det på høyre siden av ulikheten, 0,85 her. Og det å trekke ifra noe, det er lov, uten å skifte fortegn på, uten å skifte retning på ulikheten. Det var når du multipliserte med noe negativt at du måtte snu ulikheten, ikke når du trakk fra.
Og så tar jeg og deler på sy delt på kvadratrot av n på venstre sida, og så deler jeg på sy delt på kvadratrot av n på høyre. Da er poenget det at da kjenner jeg igjen den karen her, den kombinasjonen her, det er jo akkurat den kombinasjonen der. Og grunnen til at det er interessant, da vet vi at den er student-t-fordelt. Og det er interessant for oss å vite, for da kan vi finne igjen tilhørende kvantiler. Så når vi gjør det, så ser vi at da får vi denne ligningen her. Det var jo akkurat det samme som vi skrev opp i stad. La meg bare gjenta det. 0,85 her delt på sy delt på kvadratrot av n. Så trakk vi fra 0,85 her. Og så deler vi på sy delt på kvadratrot av n her nå. Når vi gjør det, da får vi denne her. Og da ser vi at den karen her er jo nedre kvantilen til studentfordelingen, nemlig at denne her altså er lik Q alfa minus 1, altså for en ensidig hypotesetest. Og da ser vi at den her da, som LT, som er altså den karen der om du vil, det er altså denne. Og vi ser at, skal vi ta en annen farge her da, rosa kanskje, den her, det er jo en student-t-fordeling, og den har da, eller den her, vil jeg si, den her, de er da det samme som den nedre kantilen til en student-t-fordeling. Så grunnen til at vi gjorde den omskrivingen her nå, at vi nå kommer fra på en måte y-verden til t-verden. Og da i t-verden, der kjenner vi da kvantilen, for denne her er da t-verden, og i t-verden så kjenner vi kvantilen til student-t-fordelingen, som er da q-kvantilen. Og den finner vi da ved hjelp av GeoGebra, og det skal vi gjøre nå ganske snart. Så det fordelen med å være i den verden der, er at det er enkelt å slå det opp i enten Excel eller GeoGebra, og da kan finne da et tall og et uttrykk for den bufferen vår her nå. Så la oss bare oppsummere det vi har gjort nå, for det her var litt vanskelig. Jo, vi har funnet en hypotesetest Psi2, der vi bare la til en ekstra buffer. Så viste vi at den ekstra bufferen B, for vårt tilfelle, var gitt ved dette uttrykket. Så det vi nå bare gjør, er å ta den B-en der, og så setter vi den B-en inn dit, og så setter vi den inn B-en inn dit. Og når vi gjør det, det er jo bare rett frem innsetning, da får vi. Da har vi altså konstruert en hypotesetest slik at vi får dette uttrykket her. Og det eneste vi har gjort er altså å ta den B-en her, som sagt, og flytte den inn dit, og den andre B-en inn dit nå. Det er det vi har gjort her, ser vi, og der vi har bare satt den inn dit. Og det her er nå vår nye gode hypotesetest, som vi kaller Psi2, men det her er da en måte å skrive det på. Og så det som vi også kan gjøre, da, om vi vil, det er å sette den 85-en over der nå, og dele slik, gange og dele med kvadratrot av n og sy, slik at vi får den her alene på høyre sida. Så det her er en alternativ måte å formulere psi2 på, og dette her er en annen og likeverdig måte å formulere psi2 på. Så begge to, dette er akkurat samme ligninger, bare at det her er, om du vil, alternativ 1, og at det her er alternativ 2 av en og samme formulering av den nye, gode hypotesetesten vår, Psi2. Så de er likeverdige, disse to formlene her. Det er bare, det ene er bare litt omskrevet i forhold til den andre. Vi har bare altså sagt den 85-en der på andre siden, og fått den der alene på høyre siden. Så, da er poenget følgende. Det her er det vi da kaller TN, og det kalles da teststatistikken til hypotesetesten Psi2. Så det her, den er altså teststatistikk og den T-en der, det er den da vi må regne ut og sammenligne med kvantilen for å se om den ene er større enn den andre. Det skal vi gjøre et konkret numerisk eksempel på ganske snart.
Men før det, la oss bare ta en formell definisjon av en hypotesetest, så nå kommer den ordentlig gode definisjonen. En hypotesetest har dermed følgende generelle form. Vi har da en hypotesetest psi 2 som er en funksjon av de forsøksvariablene y1, y2, helt opp til yn når vi har n antall forsøk generelt. Det er da lik 1 dersom teststatistikken tn er større enn noe vi kaller c generelt. Det er 0 dersom teststatistikken tn er mindre enn dette tallet c. Så hva er det tallet c? Jo, det er det vi kaller terskelen for hypotesetesten. Og la oss da ha en liten kommentar. La oss sammenligne med det vi gjorde i stad, nemlig det uttrykket her. Så da ser vi at i vårt tilfelle så ser vi at teststatistikken vår er den karen der, så vi skriver opp det her, bare tn er lik y bar, skal vi se, det var ikke så fint skrevet, tn det er y bar minus 0,85 delt på sy, det er på kvadratrot av n, det er altså teststatistikken. Så tar jeg det i kallet, det skal jeg ta det kanskje grønt da, se her, jo det er i vårt tilfelle bare den her, altså terskelen C er da rett og slett bare kvantilen, i vårt tilfelle så er det kvantilen til den aktuelle fordelingen, og kvantilen til den aktuelle fordelingen for oss var i det tilfellet her student T-fordelingen. Student T, var ikke så fint skrevet, student T, kvantil. Så la oss gå tilbake til det eksempelet som vi har sett på med hypotesetest psi 2 for effekten y bar, og regne ut teststatistikken og gjøre hypotesetesten for den nå gode psi 2. Vi har da, som vi har sett, at dette her var den psi 2 vi kom frem til i tidligere slide. Vi gjør altså forsøk nå på de 100 pasientene som vi har valgt ut. Og vi har, som vi husker, også noen nøkkeltall som vi fikk da fra den tabellen. Så nå gjør vi realiseringen, det betyr å sette inn tall. I motsetning til her, da vi har store bokstaver, og der er det da stokastiske variabler, og det er da stokastiske forsøksvariabler i dette tilfellet. Forsøksvariabler. Så da regner vi ut teststatistikken T. Jo, men i vårt tilfelle så var jo det den der, og nå har realisering så en liten T, og ikke en stor T, ser vi. Ja, men da setter vi inn da for my bar, og vi ser jo fra tabellen her at my bar er jo 0,8967, så vi setter den inn dit, altså det tallet der. Vi ser også at vi har at sy her, det er jo rett og slett den empiriske standardavviket den der, som er 0,413. Så det er den der, 0,413. Vi husker også at vi har n lik 100 pasienter som vi har utvalgt, så vi tar da kvadratrotet av n her, det blir da kvadratrotet av 100. Så setter vi inn det og regner ut teststatistikken tn, og får da tallet 11. Ok, så den karen her, den er da 11,3075. Så den er ca. 11. Så i neste dag har vi regnet ut den tilhørende teststatistikken, nei, tilhørende terskelen, og den ensidige kvantilen da, i vårt tilfelle Q, for vi vet at T-bar her nå, den er da U-bar, den er da student T-fordelt. Jo, men nå har vi, som sagt, n lik 100, og vi skal ta n minus 1, fordi at denne y-bar, den er da tn minus 1 fordelt, altså den har da n minus 1 frihetsgrader, og der n er 100 i vårt tilfelle, altså da blir n minus 1 99.
Og vi har alfa lik 0,05. Det betyr at 1 minus alfa er da 0,95. Da får vi tallet 1,66, og hvor i all verden får vi det fra? Jo, vi får det fra GeoGebra. Da bare skriver vi inverse, og så er det T her. GeoGebra kaller det bare T-distribution. Det er det vi kaller student T-fordeling. Men legg merke til det at det er GeoGebra og en del andre kaller det da bare for store T-fordeling, eller bare T-fordeling. Og da må vi sette inn først da 99, som er da antall frihetsgrader. Og vi må sette inn også sannsynligheten, som er 1 minus alfa 95 altså, så sette inn den. Og når vi gjør det og trykker på likhetstegnet, så får vi da 1,66, og det er det tallet der. Ja, men da kan vi bare ta oss av det her og konkludere og sammenligne. Da vet vi at teststatistikken, den er 11, så den karen der er 11. Og den terskelen T, eller terskelen C mener jeg, som i vårt tilfelle er Q, det er da 1,66. Med andre ord, siden 11 er faktisk større eller lik 1,66, det vet vi jo alle sammen, så er det dette som blir konklusjonen, altså eneren som blir konklusjonen. Jo, men da er altså teststatistikken vår, den er 1, og når den er 1, så blir konklusjonen at vi påstår H1-hypotesen, som er altså den alternative hypotesen. Dette er den standard måten å løse en hypotestest på, og det er dette jeg har lyst til at vi skal kunne. Og her ser du at vi både gjør litt formell manipulering, og vi setter inn tall, og vi bruker GeoGebra, så det er mange dimensjoner i en oppgave her som er viktig. Så la oss bare oppsummere denne videoen her. Vi har sett på tidligere video en hypotesetest Psi 1 som ikke var spesielt god, for det ble bare bingo 50-50. Vi har i denne videoen sett på en mye bedre hypotesetest, som er da der vi er mer presis, og der vi snakker om et signifikansnivå. I denne sammenhengen så husker vi at dette her var Psi 1, den litt dårlige hypotesetesten. Og den var vi ikke helt fornøyd med, for dette var 50-50. Så la vi til en buffer her nå, til den der, husker vi, la til en buffer, og det gjorde at vi konstruerte oss en ny, forbedret hypotesetest Psi 2. Og da fikk vi dette uttrykket, eller sagt på en annen måte, vi fikk egentlig hele det uttrykket her. Og det var en god hypotesetest, for da angir vi og er presis i hva slags nivå vi legger oss på. For hovedpoenget er at alfa er lik signifikansnivå. Og da er poenget følgende. Det er vi som bestemmer det nivået her nå. Vi bestemmer. Og hvis vi vil ha et veldig lavt nivå, så kan vi for eksempel ha da 1%. Det er 0,01, men da må vi huske på at å gjøre en type 2-feil, det blir da tilsvarende større. Så det har en pris da, å velge alfa like veldig liten, for da blir den andre type feil tilsvarende større. Men hovedpoenget er, vi har i alle fall lang kontroll på, vi kan si noe presist med hva vi mener med tilstrekkelig bevis, og vi kan tallfeste det, hva vi mener med tilstrekkelig bevis. Det er et viktig aspekt i forbindelse med hypotesetest.